skal se litt på hvordan man kan tegne brøker. Vi kan starte med to femtedeler. Det som kan være vanskelig, det er å få delt en sirkel inn i fem deler, så det, men hvis du ser her, sant, så deler jeg den først som cirka i tre, så tar jeg de store delene og deler i to. Da får jeg fem deler i sirkelen, og to av dem skal da være skravert. Dette er da en tegning av to femdeler. En mye enklere måte å gjøre det på, det er jo rett og slett bare å tegne fem ruter bort igjen her. 3, 4, 5. Og så skraver jeg da bare to av dem. Jeg lager streker i det rektanglet. Så skraver jeg to av dem. Da har vi to av fem. Og hvis du har brøker med større nevnere, sant, så blir det kanskje åttedeler og sånt. Det går jo, vi kan jo ta tre åttedeler og så se på det. Åttedeler er jo greit, fordi det er jo, først deler du den inn halv, fire, seks og åtte, så det blir nesten som en pizza da. Så skraverer jeg tre av dem. Og da har vi tre åttendeler. Og hvis du bruker rektangler, sant, så kan du jo nå bruke to ruter nedover. Da har vi fire, da har vi åtte. Sant. Sånn. Så kan vi jo si at hver rute her er en av de åttedelene. Så kan man da skravere tre ruter inn i den her. Hvis du får ganske store brøker, la oss si 7/16-deler, så er det jo, du kan jo bruke den der sirkelen fortsatt, men når nevnerne er så stor, så er den mest fornuftige måten å gjøre det på, det er å bruke rektangler. 4, 8, 12, 16. 2 ganger 8. Så skal det 7 av de her være skravert. Ja, det var det. Og det her er da 3 av 8. 7 av 16. Det kan jo hende at det du skal tegne er mer enn en hel. Og brøker som er større enn en, det er jo enten uekte brøk eller blandet tall. Jeg kan ta et eksempel på, et par eksempler på hver av de to. 7 firedeler, det er jo en uekte brøk. Det er jo mer enn en hel. Men nevneren viser jo at det vi skal tegne, det skal deles i fire. Jeg kan tegne først en sirkel, del den i fire. Da ser jeg at det er en, to, tre, fire deler. Kan jeg fargelegge der, eller skravere der. Jeg trenger en sirkel til, som er delt opp helt likedan. Da ser du det åtte deler til sammen. Så hvis jeg da skraverer syv
det er fjerdedelen. 4, 5, 6, 7. Så har jeg skravert 7 fjerdedeler. Det er jo sirkelmetoden det da. Men du kan jo selvfølgelig også bruke den her rektangelmetoden. Det du må passe på det er at de to rektanglene som avgrenser brøken, at den her er en av dem, og det her er den andre av dem, de må ha samme størrelse. Rutene må være like stor, og hele greia må være like stor. Så det er lurt å ha samme form og samme størrelse på de to. Og så skriver man da 7 av de her. 3, 4, 5, 6, 7. Når du har skravert sånn som det her, så kan du egentlig lett se at 7 fjerdedeler er det samme som en hel og 3 fjerdedeler. En hel og 3 fjerdedeler. Hvis du har problemer med å gjøre om mellom blandet tall og uegne, hvis du får til tegninger. Men som jeg har vært inne på tidligere, så finnes det jo regler også for det her. Vi kan ta en annen uekte brøk. 12 femdeler. Ja, det går jo an å dele inn en sirkel i fem, sånn som det her. Så hvis du føler deg trygg på å tegne sirkler, så gjør gjerne det. Det ser ganske fint ut på en prøve hvis du får til å tegne sirkler. Ja, nå plager det seg litt. Men jeg skal skravere her, så. Sånn, sånn. Da har vi 2 med 5 i. Men vi må ha 3 med 5 i for å få. For i 2 er det bare 10 biter. Så vi må ha 3, og da kan vi ha opp til 15 biter. Av 5 deler. Så da har vi 10 her, 11, så må jeg gjøre den her ferdig, og 12. Og som du ser så er jo det her 2 hele, og 2 femdeler. Men det går jo også an å tegne det som rektangler, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Der har vi bare 10 til sammen, så jeg har enda en rektangel som er like stor som de andre. Så skraverer jeg bare hele den, og hele den. Og to av bitene i den her. Så det er da. 12 femtedeler, eller 2 og 2 femtedeler. Så et par eksempler på blandet tall. 2 og 3 sjudeler. Ja, hvis du får til å dele sirkler i 7, så er jo kanskje det enklest. For da tegner jeg bare 2 sirkler her. Og bryr meg ikke om å dele dem opp i noen greier. Tar jeg bare den tredje sirkelen. Og prøver å dele den da i 7. Fire. Jeg tror jeg har 7 der. 2, 4, 6, 7. Da er det bare den siste av de her jeg trenger å skravere. Delene. Og også tegne delene. Mens de andre to, dem kan jeg bare skravere uten å dele dem inn. Det samme kunne du ha gjort her oppe på de der, hvis du hadde først gjort om til blandet tall. Når du tegner blandet tall, så kan det kanskje være enklere enn
enn å tegne uøkte bruk. Og så kan du, den andre varianten jo 3, 4, 5, 6, 7. Og vi trenger jo tre av de her. 1, 2, 3. Ser ut som om jeg må tegne den under, for det blir ikke plass ved siden av. Sånn. Og så skraverer jeg da bare begge de her to uten å dele dem inn. Og så skraverer jeg i den her også, men først må jeg dele inn i 7. Så deler jeg inn i 7 og skraverer 3 ruter i det. Og vi kan ta et til eksempel på en blandet tall. 1 og 4 nideler. Det enkleste er jo å bare lage sånn rektangelopplegg da. 3, 6, 9. Blir det tellingen? 3. Nei, 3 der. 6 og 9 der. Så langt skal den være. Så trenger jeg to av de. Det blir ha mer enn en, men mindre enn to. Hele. Og den nederste her, den gir jeg ikke å dele i ruter. Bare skravere hele greia. Den øverste delen inn i ruter og skravere fire av dem. Sånn. Så sånn er det med tegning av brøk da. Du tegner brøkene for at du skal se hva de betyr. Og så oppgaven da. Lag tegninger. Av disse brøkene. Kan si en, der lager bare vanlige brøkker. 2 sjudeler. B. Tre fjerdedeler. Vi har en C. Fire femdeler. D. Fem åttedeler. Og på toeren så tar vi litt uøkte brøk. 7 seksdeler. Fire deler. Så går vi på blandet tall. 1 og 6 deler. Og C. 2 og 4. 9 deler. Så du ser jo her da hvordan jeg tegner brøker. Enklest er jo å bruke sånn rektangelmetode. Får du til sirkler, så gjør det. Men du bør altså prøve å få til det her selv. Jeg skal vise det etterpå, løsningen.